Dette er en av de eldste rhododendronene som vi fikk da Søndergaard var direktør her, fra en dansk oppdagelsesreisende som vi kjøpte noe frø fra. Det er rhododendron barbatum fra Nepal. Og fra relativt lavt nivåer. De er lite hårføre i Norge. Men denne her kommer fra relativt lave nivåer og overlever. Men vi hadde mange, vi hadde sikkert 100 eksemplarer av den, veldig mange av de døde. Men det er noen som har klart seg, og de er veldig bra. Og dette er en av de. Den kommer veldig tidlig i blomst. Og er en praktfull rød sort. En av de beste vi har. Det er synd den er så lite hårfør.